Hva er det nå? Nå står du midt i vannet. Det fikk jeg på video. Pappa, kan du offentliggjøre og annonsere hva vi skal i morgen? Nå, for dem som ikke vet. Si det nå da. For det er jo ikke, den her er jo ikke sånn konkurranse. Det må vi se om vi får til en gang hvis dere har lyst. Ja, det var det da. Nå er det mer sånn her, kose oss, holdt jeg på å si. Så det skal vi gjøre, bare være her, kose oss. Også i morgen så har vi leid sykler. Sånn at vi skal, kan gå på sykle på... Her er det veldig bra egentlig. Sånn downhill sykkelområde. Det er veldig kult, og det kan bli så bratt eller så fort man tør egentlig. Så her står liksom en proffegutta og fra barn. Ok. Jeg tror det er det er små kids i løpet. Ok. Ja, men det var da mye til mas da. Vi venter på det. Ok, da kjører vi rundt det. Ja, vi kommer til opp der. Sånn. Sånn, er du klar? Ja. Sett litt i gang. Ja. Ja, så bare tar vi 12 liter den, så er det. For, men vi visste... Jeg kommer ikke så langt. Jeg blir nesten for langt, jeg. Ja, du skal ha det. Du har det, Tina nå. Tina, Tina. Ja, det er det, vet du. Men du er ikke den, vet du. Kom igjen, da! Ja! Du kastet av! Ja, ja, ja! Den går gikk! Den gikk det! Jeg må ta den til det. Den da, går det ikke, vet du? Åh, han er... Ja, det var det, da. Ja, jeg skjønte jo det. Den var fin. Den er fin. Hvis han snur, i tide. Ja, den går jo. Åh, ok. Men den var lang. Åh, klik! Wow! Det er to driver! Det er streit helt igjen! Det er rullig! Brutal, altså! Ja, det var fin! Åh, den er høy nok til at det blir bra! Wow! Det er ikke litt deg! Det er skikkelig hånelig! Det er reik! Jeg er jo en ace. Er det Håkon i morgen? Jeg er på tre. Det var sykt mange disker som lå utover her da. Du har karnakjenset. Oi, oi, oi! Ja, jeg likte bedre den lyden. Ja. Det er en av to. Wow. Ja, det var to bra, Martin. Wow! Jeg synes liksom kastet den så dårlig. Da kommer det to. Oi! Start med birdie. Du slutta å hoppe fra. Åh! Det er nok den Gore-Texen utslikket egentlig. Ja. Kastet er jo sånn. Hvordan disken går. Jeg tenker ikke
Jeg vil velge på den du har, men har jeg ikke flere å overta. Hva er det? Har du opp? Nei, den går kom igjen, ja. Vi kan prøve. Du må kaste noe overstabilt, Håkon. Ja, men vi kan ha den liten. Oi! Oi! Oi. Ja, er hvor er den? Nå går det ikke litt høy. Nå går det sånn litt høy. Søren! Nei, det er ikke mye søren. Nei, det er ikke det jeg fikk da. Men... Oi! Den, ja! Parking! Nei, opp er det bratt på baksida, eller? Ja, nei, det er ikke bratt. Det er jo bratt høyere. Ok. Nå får Ola sin pup. Jeg klarer det bra. Hey. Okay, den pupen har pup. Wow. Oh. Nei, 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 stopp. Nei. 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 Jeg så det ikke. Akkurat tilbake. Jeg får den i kjøkse. Alle tok på. Nei. Oh. Oh. Nei. En gang til. Nei! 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 Fokus nå, Bob. Fokus. Fokus, fokus. Nei! Nå får du deg også god vinkel, Elias. Nå får du mye der. Nå får du mye bra opptak. Som sønnen som far. Lurer meg jeg fikk far. Det var ikke lett å gjøre. Nei, det var skikkelig. Litt sur. Jeg er ikke ferdig. Men sånn skal multe. Hva tror du det? Fordi, men multe, det er sånn man har sånne områder. Mm. Hemmelige områder. Ja. Få se. Du skal ha nærbildene. Som liksom folk sier ikke hvor de plukker. Jeg, før jeg ser multa, jeg har liksom et bilde i hodet hvordan jeg alltid har trodd at en multe er. For jeg husker at det var et bilde av en multe på et gammelt frimerke som bestefar hadde for mange år siden. Og jeg mener å huske at multe er et oransjt bringebær. Ja, nei, ja. Men det er ikke så porøst. Åh. Husker du det gamle, frimerket som bestefar hadde? Nei, det er ikke. Men jeg mener å huske det som et oransje bringebær. Der er det! Landet han oppi der? Da satte jeg fast den. Det var litt gøy det. Det der går ikke. Du må nok klatre. Ola, du får klatre. Oi. Du knakk greina. Hva gjorde du det her for meg? Så skal jeg ha spørsmål. Nei, Ola, kastet du der? Ola! Hva skal jeg ha? Hæ? Å nei! Bare tar en... Nå er gutta lei. Det var ett til til, jeg. Begynner folk å ture ned der. Jeg vet ikke om droppet er så jævlig her. Du må klatre opp. Men, hey, la pappa gjøre det en til, og så filmer du det, Elias. Ja, og filmer jo. Ja, det er bare til pappa står og beveger på én kvist. Du sitter og avtatt av hele tre. Jeg tror ikke... Det var ikke så langt den har jeg faktisk. Den har så sterk arvel ikke. Nei, to. Åh, oh. Åh! Vent da, vent da, vent da. Skal jeg vise deg? Nei, ikke kast en annen disk. Nei, se nå, se nå, se nå. Åh. Den er så smart da, vet du. Se her da. Håper jeg du brekker beina. Hva har Mattis blitt til? Hvor er disken? Du? Hei! Der var den. Nei, jeg er ikke straffet på oss. Ja. Nei. Jeg tok det på. Vet du hva Theis van Leer pleier å gjøre når han spiller konserter? Jeg spør Theis van Leer. Er det straffekast eller ikke? Tror du han svarer da? Nei. Du ja. Nei! Nei! Nei, fin da.
Veldig fint, da. Hvor langt opp, da? Easy peasy, lemon squeezy. Ok. TikTok, se nå. Alle driver kanskje sånn dårlig. Nå må jeg vise dem. Det viktigste. Det her kommer vi til å se i 2028, ja. Når det er ferdig. Men, ja. 2028, here we come. Da har jeg lappen. Ja. Ved timeslønn. Og da skal vi se at du... Hvor gammel er jeg da? Forhåpentlig... Du er 33. Og jeg har forhåpentligvis hatt... 5. Og så har jeg reagert det. Så det viktigste, det er oppløpet. Ja, se nå. Skal vi se det perfekte kastet her. Gjett hvem som lander på veien, da. Der er det OB. Her er det OB. Nei. Ja. Havnet på vei, da. Nei, han er bra. Veldig bra. Åh! Men imponerer deg å kaste forbi, altså. Det er aldri glemt det. Den må rulle inn, den nå. Den er en utenfor den nå. Ah! Jeg slo hånda. Jeg bare følte at du visste liksom sånn skulle kaste bra. Jeg er sikker på at jeg kommer til å bli bitt av gård med. Du kommer til å bli... Du har bitt av mygg i hvert fall, det er... Hvor! Oi! Det var noen som hørte det. Nei, den ble redd. Ble den det? Ikke smågodt. Og så har du litt tjokkis. Jeg kan huske liksom, i 2028 den samtalen her. Når vi gikk inn på butikken liksom, og bare skulle ha masse tull. Ja, det var samtalen. Nei. Det var meg her. Jeg er helt gjennomvått i skoene, jeg. Det er med alle damer, ja. Ah, ja. Godt jeg har med ekstra sko og sokkeskift. Yes. Dere også? Ja. Jeg har flyttet til stedet, men du synes det er heit ut. Er det noe mer vi ikke har tatt med? Tok dere med alt? Ja. Og der, ja. Hva synes du? Jeg sier det. Det var veldig god den her også. Nei, det er orch-greiene. Marinara, det er han. Marinara-saken. Nei, den tok du. Her er kortstokk med nøkkelkortet. Ja. Midi, ser du nøkkelkortet? Og så skal jeg bare kaste... Og så gjør vi 6:11. Så det betyr at vi får spise frokost og komme opp og hjelpe oss og dytte ting i bilen. Altså. Trekket også til sykler, liksom. Ja, jeg tenker vi lurer uansett det, men... Ja. Par og bygging og alt. Par og bygging og alt, men den er veldig grei å ha, på en måte. Det er ikke vits å slenge ut det jeg tar. For å slenge ut bare kongen, eller de. Det har jo ikke noe å si på hånda din. Og når du da har 7 eller under,
totalt på hånda, så kan du, om du våger, å si Janiv. Men hvis noen har samme som deg, totalverdi eller mindre, så får du masse plusspoeng. Ja, fordi jeg hadde ikke skrevet sugeren. Jeg hadde ikke noe bedre. Det er morsomt, der er Herman. Du trenger ikke å være redd for at noen skal bli stjelt eller sånn. Fordi det er så hyggelig da. Sanne ble jo ranet på natta i går, vet du. De hadde lukket alle hunder og låst alle dører. Og så våkner de dagen etterpå, og så er telefon og alt mulig til hun ene roomien stjelt. Og så gikk de sammen til 13 000, verdi av 13 000 de skulle reise dagen etterpå. Ja, men det er det. Og da den kommet seg, da så hun det, da den kommet seg en jord i vindueskampen. Og så sa de bare sånn, å bra dere ikke våkna. Da vet vi ikke hva som skjedde der.